Når jeg flyttet her på denne øya, så var det ingen rutetilbud. Jeg måtte kjøre egen båt. Det hadde jeg ikke gjort noe særlig før, så da fant jeg ut at for at jeg skulle bli trygg i båt, så måtte jeg begynne i det små. Kjøre masse båt i et område som føltes trygt for meg, og så ut i det litt, etter hvert som jeg ble tryggere. Min erfaring er at veldig mange jenter, når de kommer ombord i en båt, så går de rett bort til fenderen og andre forefallende oppgaver, og i stedet for å gå til roret. Jeg vil gjerne oppfordre jenter og damer om å ta roret. Ikke bare fordi det er ekstra trygghet, men rett og slett for egen del også. Å bli kjent med båten, og bli kjent med sjøen, og bli trygg på seg selv.